Gro Terje Søviknes på helsetur til Kypros med 174 pensjonister. Dere imponert over Søviknes omsorg for OS-pensjonistene? Jeg kan si jeg fryder meg litt. Jeg kjenner en sånn lite snev av skadefryd over at nå får han endelig smake sin egen medisin og bli befølt av folk som er en hel generasjon eller noe sånt.